vi kunne synge til lovsang og takke deg for at vi er samlet etter det. Prøys og ære ditt navn. Og i Jesu navn. Amen. Amen. Jeg bare minner deg nå at vi er kommet til 20. parst av Galatia-brevet. Så vi dukka mitt inn i at det stora kære av bådskapen og det som sagt og det som er sagt i det og hina vikene skal se om det skiljast i en sammenheng. Og vi enda og senast jeg synes det ramande og skal vi ta seg om det skjer dessindene og verskholdsens ui okkom og det som hender ui okkom mennesken og det som ligger så djupt ui til fallna menneskene som spøker fram ta og vi vil ikke lete hele andan være at han som fyller okkar liv gjør okkar liv i kraft og leier okkom fram sti for sti genga i takt vi hele andan og være leit av hele andan til hele andan leier okkom alltid og han gonger alltid gongerleie tja Jesus. Alltid. Han anden gjør ångande nega som imot det som Jesus sier eller gjør det. Han stedfester alltid det. Og leier oss inn ut han verleggen av et livet til livet som Jesus levde. Og så er det der vi får ta oss om avvøkst andans. Jeg har lyst til talen som har vært talet her, disse siste sondagene, og fokus har vi sånn det være så underfullt av hele andan alle tøyene. Og vi da ser hvordan stor versk i anden gjør kring atlan heimen. Og det har jeg også med at ikke at fokusere så øyne på de store verskene som Herren utgjøkne hele andan gjør kring heimen, men de små tingene. De lille partiklene som hele anden gjør inne i munnen og tøynen. Løyve. Som gjør oss trolig stora og underfotland og kolveltende mun ta i ferdig arbeidsmannen vår. Eller ta i tid som jeg småbøtene skulle skifte kokkeblever. Eller ta i høvepøyne. Eller at jeg skal snakke med omkring som sånn trobel å snakke med til en trobel samtale. Eller at jeg skal elske mine kone eller elske min mann. Eller at jeg skal være rettere for mine bøttene og være åpen om hver jeg er. Hvordan reagerer jeg i avgjørende situasjonen som vi alle møter og i gjørende? Hvordan jeg reagerer til i meg som har sagt ved meg eller som jeg møter alene? Hvordan er det? Som maver, hvordan er det som kvinna som sier at det trykker av Jesus Kristus og det trykker at Kristus har tidsen meg ut i fengehusen og sett meg inn i det frelseslandet som vi tar oss om. Og jeg har tidsen i hånden av hele andan så leier jeg meg fram. Gjør utrolig store mån og i de små partiklene, små lotene og i akkurat gjørendes liv som vi ødel mer eller mindre elsker og heter. Takk til deg. Kom on til hele anden her. Galaterbrevet 5, 22, 23 tåsar om nære avvøkster. Mynden er sjående fra naturene, et tre, som har rødt seg der fester nyer og hjørne og krøtje i kletten som er her nere, djupt nere i moldene. Som drekker av vætene som kommer til, som styrker røtene, og som sender til juice inn i røtene og opp i treet, ut i greinene, som gjør til at treet er sunt og vekser og gjør grøyene, så at vi mennesker kunne plukke surbene, appelsiner, bananer og alle de fruktene, eller ostene, avvøksten. Ja, det som Gud sier. Vil du kjenne appelsin fra meg? Jo, takk. Kan vi en mandarin? Takk.
så la ser god på mitt liv og tøtt liv. Han gledest å suttja til som en person som ber avvøkst. Han gledest å suttja Guds karakter gjerast mer og mer skjønnelig enn ut her. Så jeg tar to møte folk ut av vennen. Tar to møte folk av tøyner skrivstå. Tar to møte folk ombord. Eller hver til som to kommer. Ved det skolen, eller ved det arbeidsplasset, ved det familien, eller ved det utenfor sosiallivet. Så gledes god at jeg kan komme opp til tøyen og si det fantastisk til å smakke vel. Du ber en avvøks som et eller annet gjør til at jeg tilsett til det som du kjennes av. Hver er det finnes etter? Hva sier du? Nei, jeg gjør nok snakk vitt det. Jeg strøys rett enn jeg kvier her. Jeg ikke sier at jeg sier at jeg fylles vi hele andre gods som skaper i mer nære karakterer, som har beinleis vi må gjøre det å gjøre. Og til det som du kan snøte. Det ikke jeg, men det han som bor i mer. Det ikke mer du har hoa, men det han som bor i mer, som du har hoa. Så sier jeg ved det livet. En av mine kære vinen i Texas. Det Paul Shockley. Vi utrolig nær. Vi kommer kjenne oss da vi bare låser sammen i Dallas, Texas. Og der bor han i Houston. Paul en sånn type, han elsker livet. Han elsker å hugga seg. Han elsker godt kaffe. Han elsker govar, reier, bøffer. Govar sås at vi. Han var konferensier av en hotellet under bo i Dallas. Og en konferensier av en hotellet, han skal jo vite hvordan matren og organisasjonen smakker. Han skal vite hva ganger fyrer seg i byen, så turister kommer og spør, hva det godt å fære til for god organisasjon, god mat, så skal han kunne svære til hans spørning. Men han eisen den typen som sier, jeg tror ikke alltid jeg har kone kommer i. Jeg prøver alle religioner. Hun det jeg trøyt av det. Jeg tror ikke hun kommer vi. Og jeg sier, selv det vil det. Så jeg prøver alle de gode religioner, og tar gode buffene, og meksikanska, og Tex-Mex-maten, og alt det som Dallas heier bjøa, sammen vi honom. Han elsker det. Jeg elsker det. Jeg elsker han fyrer det. Og det arbeider Paul Shockley som professor av en bibelinstitutt i Houston. Og hver for jeg kom i Ravijan, et av det første som Paul gjør, da vi kom inn i hans hus, til at han teker inn i fordittene, ut av beddiggene, og beint inn i havankjasser. Han ikke så rævlig stor han hava, men man skal tro at haven var utrolig stor til han tiltaklaver av allskjens trøvun og planton, som bærer allskjens frukter og orster, som gjør krydderui og alt det her fra seg. Han elsker blomsten, han teker deg opp og lukter deg, og han elsker å sørge avvøksen av sin egna orstaker. Og da jeg sørger Paul, hvordan jeg elsker det, og da han fer minns ett år jag kom över, han var så otroligt kätter, jag tror det var helt gale. Och han tog mig till havan och visste mig ett träd som inte bär så där gå avväxt. Han säger, jag rönt gräva den och jag rönt snacka vid träd, jag rönt kvinnad och jag rönt göra ett möjligt ting vid det träd. För att jag ska börja bära avväxt efter så jag säger att folken som kommer in i mitt hem kunna njóta frukterna, orsterna och grönsakerna av ödlen här som tröjen inte har mer djäva. Hade Paul Shockley. Och då jag också Paul. Så också god. Och så just god så är för mig. För han teker såna enklar. Jag kan bruka det här mentna. Och god säger, Gabriel, kom här. Och så ropar enklar och han teker den ut och i sin orstager. Og hver hans råstager til vit. Og så sier han,
Sørst du, hette treje, hendene er det jutet. Hikke etter frukten som han ber. Og han gleder å plukke av frukten og gjøre englene smakke av det. Så for han er sånn når du sier, hette treje, hette bruk for å lyse til arbeidet om, hesten er det jekvann. Han har bruk for at det har vært velt, jeg synes om, han får ikke mer vete inn og ut, at her er noen øde, så greinene her til hånden. Så er det her som trønner til mer vete ut i her, så frukten kan synes enda mer. Jeg arbeider vi hånden, men til våner. Og så har det steget god sine engler og sine skærer ut i sin orstagær og viser heimen og gledes om tikkene sine bøten. Gå og elsker og kære her vi har myndene av god i tikkere livet. Ikke så god som en god som sender klarer bare at vi er skuffet av det og slå av det og riste av i høtten og standa så og så peise for det. Det er ikke hjertet Guds fyrt her. Hjertet Guds fyrt her er det hjertet som Paul Shockley har for sin årstekker. Og så tar jeg, om det tar under jeg har vært videre det sammen, så gjør Paul så renner jeg bort ordet her at han borrer er fullt bor for dere og han forteller dere om alle krydderøyene, som smakker av allskjens bæg sterskon og søten og salten smakken, og forteller dere av hver tre han finner der. Hvordan han har gjort det. Hessa tomatene er for hessen trænen, henda frukten er for hinnen trænen, og så videre. Og han sier, gjør så vel. Dette har vi gjort. Det er fantastisk. Jeg elsker Paul Shockley. Hette tar orsten der og den avveksten som god innskjør og i okkara liv. God bjør okkon er få ægångt til vetene som skaper ter karakterer som ei kjenner god og i okkara liv. Det er det som avveksten andan sier. Jeg ber ei kjennes av nøkron som vi vidar beinleist har vi kjenner god at karlage ei kjenner god, glede ei kjenner god, frier ei kjenner god. Lengmo ei kjenner god. Mildleise ei kjenner god. Gøska ei kjenner god. Lengmo. Trofeste. Spekføre. Frahald. Alle sier disse fruktene er å ei kjenner som god. Beinleis ei kjennes det av. Og som han øser inn i akkurat løv. Så vi skulle begynne ei kjennes av tog som han ei kjennes det av. Og tog i morgen, så borrer jeg god et velbygget bor for åkken i morgen og sier, gjør så vel, kom i feil dykken, jeg må inn og avvokste, så er det at han kan ei kjennast utikkere liv, og i munn liv. Det er det som Herren ønsker gjøre i åkken, og det er det som Heilig Anden beinleis gjør i åkkere liv. La meg si det her atter, og jeg har sagt det så ofte før. Det er omøvelig at livet det kristne livet utan Heilig Anden. Det er omøvelig at livet det kristne livet utan Heilig Andens fytling og Heilig Andens læsle ut i livet. Hvis du lever sammen med Jesus, og du gjør et liv til Jesus kvann og du byr til han om at leie til fram kvann det er kanalen til andans fytling inni tøyt liv. Og Heilig Anden skal vise deg hvordan stor Jesus er, hvordan underfull han er. Og han får skapa ut her en langsel at være mer og mer sammen med Jesus og lyses honom mer og mer. Og da jeg sier det her, så husker jeg om ofte disse talene som vi har om det spektakulære som god gjør kring heimen og det, og det utrolige grøyingene og det undrende og det storleikene og mannamygdene av mennesker som er frelst og i gjøkken kraft heilig andans. Da jeg vet ta seg nekv om det, så er det et eller annet og i mer som gjør meg utrolig spentan. Her var til deg som det? Onker. Men et annet som det gjør i mer eisene, det er til at det gjør meg lysende motlesen. Her var tid til. Det som mener vi er til
at jeg hører søver hva god gjør i Kina, jeg hører søver hva god gjør i Afrika, jeg hører hva god gjør i Sur-Amerika, og jeg hører hvordan folk vil kolvelt, og lyser at de vil omvendt, og mennesker flokker streima til, og veldige veginger for fram, og så ikke man ekne liv, og vi ikke ekne liv i Vesterheimen, og det ser seg såles ut. Det sant? Og jeg var ofte omkring hos og sier, hvordan får jeg fædre i hæsen? Og det blir sånn motlest. Og det flere som snakker med meg på handen og sier, jeg vet ikke hvordan jeg får fædre i hæsen her. Og det tog jeg jo i det jeg innskje at ta så helt om etter at vi får begynne tro etter hæsen, lær så Herren slippe til frem ut de små tingene først. Det ting som vi noen klarer at han færre i okra liv. Og da han færre okra gerende steg, okra måte hukse på, okra måte være på, okra måte reagere på, da får han begynne å åpne hinner ditt nær. Og det er det som er så viktig alltid, han rettjefylkjen utrolig viktig. Så tar vi lesa Galaterbrev 5, 2-3, så lover det bare så einfalt som heter. Og det er bare livet til en som fylls vi Jesus er et eikjennest. Mer og mer som årene ganger av Jesus. Det kommer ikke alt i senn. God arbeider ikke såleis. Han gjør ikke alt i senn såleis. Han bruker prosessene av bonokken. Og at det blir mer og mer skjønnelig. Men avvokser andans karlægje, glede, frier, lengmål, mildleie, gaska, trofeste, spekføre og frahalt. Og så legger han lykke til at måte slykken loven ikke. Til kontrast til det som var åren, at loven beinleis fordømer verskholdsens, og vi fordømt i verskholdsens, men tar vi et liv av andanen, så det ikke lister eller lover som prøves at færre etter tog, til at det er Guds karakterer som vi utstråler. Og her prøves ikke lister, her prøves ikke lover, her prøves ikke føle som vi nøyest. Det kommer naturlig, som et tre naturlig ber avvøkst til det frukst. Jeg tror at folk har spurt Paulus, hva er avvokst andans? Du tar seg om at hvis du lever i andanen, eller genge i andanen, du tar seg om hvis du har leit av andanen, du tar seg om å ta et til henter, så var det ikke versk holdsen som kommer så til å men versk andans, eller avvokst andans. Hva er avvokst andans, Paulus? Sier Galatia folk. Og jeg tror at Paulus har hukst om dette. Og han hukst om det på samme at han har sett seg nye, minnes det, Paulus kjente gamle testamentet utan det. Han har hitt Jesus. Og han har sett seg nye og huksa, ta jeg hukse om god i himmelen og ta samfunnet som er her ved ham. Hva er karakterer av Guds natur? Er det her som avvarsker mot liv mest? Og han har huksa, God har tidset seg av mer og meta det. Og han har elsket meg tretalest, med avren som rønte å drepa de første kristne, som rønte å øye sangen med Guds. Han har vist mer tretalest om kærlighet Guds. Da jeg fremme for Asjon Guds kjenner jeg en utrolig glede. Glede er som jeg kjenner godt. Frier. Shalom. Frier Guds. Jeg føler at lykke mye for meg omstyr i livet, så er Guds frier her. Han har givet henne listan av nødjo karakteren som jeg kjenner godt. Og jeg har sagt vi Galatia, men hettar er Guds karakterer som skal skyne i døgnet deg. Så la meg gjøre det kun bare et lite innlitt inn i seg her nødjo
avvøksene. Hvis vi skal bruke negativ på hver avvøks, så sier vi det her til en affær. Jeg får lykke bare at definere året og si løsent om det, og så får jeg til neste år. Karlage. Karlage er det år som vi bruker veldig nekv. Karlage er det år som Gud bruker veldig nekv. Karlage er nekva som vi alle tror etter at få, og karlage er eist nekva som vi innast inne tror etter at djeva. Karlage er nekva som er øyla gjerandes litt. Karlage er at det fettelig helt naturlig for meg at bodja meg nyer og offra nekva for en annan person. Det føles ikke onaturligt. Det føles ikke falskt. Det er ekta. Det føles ikke som en tung byra. Det er nekka som flyter helt naturlig ut ur meg. Jeg drar hendene ut til en annan og sier, jeg vil gjerne hjelpe deg. Utan nekka agenda, utan nekka baktankar og nekka som helst, det kommer pura naturligt fra meg og flyter ut. Det er det som karlage er. Karlage er ei kjenne okkon som en samkomme. Karlage er ei kjenne en samkomme som løvdene. Ta vi ikke er at løvdene som kunne gjøre, vi samlas her sunne morgen. Det er vel naturlig til okkon som samkomme. At være hver annan. At ikke suffa og huffa hvordan strevet det er i folk som er så, hinn som er så, og hinn som strujas vi hattar. At det er naturlig for okkon å si, vil du ha mine hjelp? Samtidig som jeg vet, mine hender kunne ikke røkke ut til ødel, men hvis jeg ødel av henne hukkporen, så røkker en hånd ut helt sikkert til en ære hånd. Løvden er mer enn bare å komme her sunne morgen. Løvden er samkomma Kristus her. Samkomma Kristus er ei kjennes av karlaga. Tan karlagen vil demonstrere over i akkurat daglige dege og i måter korneren hvordan vi der. Glede. Glede er et ord som uttrykker ikke en reklame hver to reklamerer for Colgate. Og du stapper en akslat seg inn i munnen, og du sier, alt er super. Glede vil uttrykke etter personlighet, halde jeg. Som en personlighet er øyelig sprelskar, og de hopp og danser, og alt det der. Og anker er rævlig glad over hånden og lomman. Jeg er forfølgelig glad over. Og det er ok. Men bibelsk glede her beint. Det er et år som det ligger ut i at ligger mye hver av mine omstøver er, og han ser mine omstøver. Og han ser om jeg er ferdig til arbeids i morgen, og jeg vet at en oppgave som jeg skal gjøre til arbeids i morgen er en tung oppgave. Jeg helst vil jeg slappe undan. Så for han avbjørningen, eller ter omstøvner som er i ikke, eller er for ikke at løyva til min omstøvner, at definere om jeg har morgenkron i morgenen eller ikke. Jeg platt jeg har morgenkron før. God morgen, elsker jeg, sier hun. God morgen. Nå, hvordan har du sovet i natt? Finneslig. Hva er det du hukser det er just i det, og hva er det du hukser om? Jeg har ikke hukset meg som helst. Jeg har ikke snakket bare nå. Og så da jeg finner kaffe til han tøtje. Så er det, nå gåa. Hvordan gjør du det? Så er Sverige bare. Jeg er ikke så langer. Tøy at, jeg vet ikke om det er andans avvokstro i meg som gjør det. Eller bare til at omgammer foten. At sier, come on, vi er ordentligere, altså. Men det er at jeg får ikke at i morgenen vakna. God løyver meg ikke i morgenen vakna. Og jeg vil svare omstøy jeg ferdig nå, eller oensant omstøy, et eller annet som ikke tøy meg, og lette det avvarska min det, og mitt løy som er vi i øren. Jeg er nøkter, jeg er glæver, jeg har det ok. Synes det er på nå, men det er ok.
Det han karakteren som god ei kjennes det av. Halda det ikke vi først god er deia trøttere at ikkon, og okkur måten vi der på. Her ser vi der virkelig sammen vi først for god. Og halda gonger himmelen vi ringer le, for det er slett ikke. Han sier, nu jeg kvann morgon. Jeg vet at det synes jeg ikke at det, men jeg er spenter på at det er morgon. Og at jeg kjenner god, at han sier hukk på om okkar liv. Frigjør. Frigjør er det er ikke synd og glede på tammåten, men det er mer vi innere ro å gjøre. Frise med en sæle som gjør det at jeg er jo ok. Men det gyper igjen det, shalom og det hebraiske målet, det er noe av det samme året som det greske året kommer fra. Shalom skal skiljes i sånn her, at mitt liv er sikna av gode, jeg har finnet noe som ikke var mitt fra gode, og det vil jeg djeva vujer til andre mennesker. Men det gyper igjen det atter. Det betyr at jeg vet innest inne hver jeg skapter til noe og medelig underfullt, men jeg vet eisen at det er underfullt å være bråte og i syndafattelen, men jeg vet at Gud forbi syndafattelen i heven noe underfullt atlaner vi min liv, og det er enderføyingen. Og enderføyingen gjør det at jeg får ikke lov av syndafattelen er roa og sette dagsordenen meg for mitt liv. Og alt de tingene som strøyest vi, og krutsk, og hungersnei, og hjertskjoltar, og tsunami, og alle tingene i livet, for ikke gjøre til at jeg får genga kvendt og ikke det sjåren og tøyenten, og være rastle slien av tøy som ganger fyrsten heimene det. Det vei det shalom betyr. Er god arbeid fram mot det som er det som han opprunelig har skapt og sitt skapende vers til skal en det være såleis atter. At det er godt sted av amen. Ikke bare vidt mennesker, men skapende verset. Rombrev 8 sier at skapende verset er som i versen og gleder seg til enderføringene. Hver sommarfugler, hver blomma, hver strå som vekser ute, hver fisker, hver fugler, alt som skapte ser fram til dagen, ta og de enderfødt og skulle leie skapene vers gods av nødjon, og til nødje himmelen og nødje hjørne. Så lykke mye hva hender mer i løvene. Så har vi en shalom fri. Og om Iran legger og Israel gjør mer ikke mån. Om jeg høyre tøyende om krutsk her og der, gjør meg ikke mån på tammaten. Ikke mån på tammaten at det er lyga glæver. Sjåvande skulle vi ha av og sånn, men det er ikke sånn dagsordenen for det, hvordan jeg er for å være i det. Det er det som frigjør betyr. Karlage, glede og frigjør. Det er meira vi var fyllt av hele andan, det er meira for det at jeg kjenner okkara daglig det. Så kommer året lengmo. Jeg halte at jeg røy nok til å sutje på hendene på denne karlage glede frigjør er akkurat som et øyla størst grunderlig som god gjør okken for i livet. Karlage gjør okken en substans å stande av. Glede gjør okken en annan substans å stande av, og det samme vi frie. Da vi så her til grunderlig å stande av, så kommer hin i årene lengmo, og alt hin i årene som kommer. Det er ikke som de bytter av dette grunderlig. Det er utrolig praktisk i årene. Det er lengmo. Det er kanskje et år som er ringt av skilja, og vi kjører hva betyr endelig av føreskom. Det betyr bare, det hebraiske året for lengmo er en som hever lenga nøs. Det er ikke typ Pinocchio lei. Ok? Men i hebraiske huksnarhotte vil det sagt om en mann som hever en lenga nøs er det samme som man først kan si en maur som hever lengt fjus. Vi da sier at det er en stort fjus. Han brester og er i øyene. Det er samme som en lengmo er en maver eller en kvinna som ikke vil stort av ilsinne. Jeg har alltid at øye, vreie, eier av vera til en kjensel som vi har, og hun er rettvis for først. Men her er talen mot år som bare en person som bare brester i ødel omstøven, og så kjøtt som en gjør omkring feil, eller sier det skreive året, eller trakka i skreift, så er man bare i øyene om det. Og lengmo er en personer som er så leis.
at han kan godt ha vi utrolig tro på mennesker gjøre. Og han hoved øsa seg opp. Men i stedet for å øsa seg opp, så gjør han hesten personen som er straven. Rom. Men ikke bare rom, vi tror for eier at det er for noe genga. Men rom at han hatt, at det er trygg for at hvis jeg blander meg på hvordan jeg som personen er bare nå, så ivert her ikke er et versk som Gud skal slippe å gjøre i hans liv. Er det vi? Jeg trygg at vi er stand av synder atter og ikke leipa og ta kontroll beina ved, skal Gud gjøre noe i livet til hans person. Her snakker jeg ikke om folk som gjør seg innan meg, det er ikke om de som er misnøyt og sånn. Her sånn skal man trakke inn. Nå tar jeg bare om den vanlige, gemene gjørende stegen tjokken. Det er en trobeleggere vi har som tar akkurat bøtten var små til lømmes. Så kjøtt som akkurat vær, så skulle jeg alltid være han som skulle leipa til og få tingene på plass og bare få det ordnet. Og ofta gjør man nekst større skia vi at være en stor personer. En person som har lengtmå er en pape til dem som tror at han har gått frem under bøten, ikke gjør alt det rette og alle tingene, men alltid atter fra at alt er blandet i på og løyt og at Gud skal teka seg av timen. Vi som foreldre har bruk for det her som så menkan og i akkurat forhold til arbeidsplassen og sånn ikke vi er stender. Det er det som lengtmå er. At tjeva en person rom, lyde av Gud skal komme inn og brøyte ham, og så sutja til brøyting som Gud gjør i hans liv. Tøy at han bojan en mer, brøyte det bare han? Nei, det brøyte reisen med som person. Mildleitje. Mildleitje er omtaler person som vil vise velvild og i ødelen omstånd. Mildleitje er et ord som blir brukt om godt vin. Da Jesus var i Brytla Bukana, så var vinen opp. Og så får det nytt med vin. Og hva sier brukkommeren om dette nytt av vinen som kommer? Hvordan blir det til at dette gåva vinne kommer nu. Så at hjemme var det så at man serverer det gåva vinne først, og så det var det blir full, så skamper man bare til ringa vinne. Så gjør det ikke større mål. Men nu kommer det gåva vinne. Og at året gåva er det året som vi brukt om mildleika. Vi gjør noen, vi eier være vi folk som det er at jeg har et godt glas av vin og svalge det og føle at det er mildt godt vin. Det er mynden som Jesus bruker her. Jesus bruker som mynden er sanner. Kom til min ødelig som strevast og tunga birer er bedre. Jeg skal gjøre til min kvile. Og mot er, hva sier han? Gagnligt. Ja. Birer med løtt. Hatt året gagnligt er det samme året som milder. Akkurat samme året. Gagnligt. Det er det samme som mildleitje er å være gagnlig for andre mennesker. Det er det som mildleitje betyr. Gaskam. Det omtaler en person som vil komme inn i livet til en person vi tror for eier at bygge ham opp. Det omtaler en person som ser en annen person som er kanskje har lagt kjølsfyrer, som ikke er elskaver, som er på en måte har ikke klaret så vel livet noen, og fer henne her langsomt etter å komme inn og bygge denne personen spekelig oppad. Det er sånne personer som har et hyre hjerte og ønsker å hjelpe og et leie. Trofeste er et år som taser om en person som har trygg, og som grunn av sin trygg er trofaster, og i tog som han gjør. Det er personer som sier ja og mener ja, og sier nei og mener nei. Han er ikke person som sier ja og mener nei og nei og mener ja.
Han trofastor, han ut inn i det som han har lovet at han skal gjøre. Han trygg for sin arbeidsplass, og han trygg for i sin tjonabande, han trygg for i alle de omstående som han kommer inn i. Ikke bare til han skal være trygg for, men til han vet at han som har trygg for, trygg for i måte mer, og tog vil jeg vise at han troskapen i måte øren. Spek for. Det var en bibeltime, så har jeg ferdig rundt salen og bid kan beskriva for meg hva tid også om ta dit høyre året spek for. Ta jeg og spørst henne spørningen, så har folk sagt til meg noen som øyla spekur, til noen som øyla frialig, til noen som gonger under sammankroppen og tar kanskje ikke opp så vel og øyla gode folk og legger hendene av bøten og sykna deg og så videre. Spek for. Det det? Til mer enn det. Spekføre et ord som var brukt, eller var brukt, om en person som hever en utrolig styrke. Ikke bare fysisk styrke, men han hever en utrolig utstråling. Han hever et utrolig hjertemål for noen ting. Trobeleggende hos en person at han hever ikke fokusert disse årskene. Han bara som en vildmær som bare renner rundt alle stener og gjør unga mot nægra stener. Året var brukt om at temja hester. Vittler hester måtte fengast vid lasson, og så finner der nøgla kontroll av dem, inntil der finner bokslig om man, og seilene på, så loop der på, og finner bokslig nøgla om trynet, og så at de kunne teke i endan, og boom! Og hesteren føler at jeg finner en herre iver mer. Så er det at alle hendan styrken og orskan og kraften som hesteren hever, nå knapt blir kanalisera nyer i det som hesteren skal gjøre, om det har brukt som har vært brukt som en krukshester, eller i landbruket, eller om det har vært kapprenning. Hese mæveren som satt opp i hesten var han som styrte alle hese energiene som hesten heier til sitt formål. Til det som han anden gjør i okken. Han kommer vid lassene, blæker om okken, og han fer fædre i okken spekelig, så blæker han seilene på okken, og fer bokslig om okken, og så boom, teker han i teimannen og fer styrer av teimannen. Og han vet at alle orskan som vi har, og alle styrken som vi har, er sånne horen og branderen som vi har i okken, teker han det og kanaliserer det nyer ut det som han vil ha det. Kanaliserer nyer ut. Det er personer som konsentrerer om det som han vil. Det er personer som vet hva det er, at hette mine gaver, hette mine styrker, og jeg vet hva jeg skal bruke det til, og Herren kommer her, eller anden kommer, og kanalisere det rett. Fra halt et ord som er brukt om en mann eller kvinne som er kommet her til løvene hver klare å styre mine gjørend etter makt, sex og penger. Det er det som frahalt er. Det er personer som sier jeg vet vel at djupt i mer ligger en stor troen etter meira makt. Meira penger, meira åknen, meira av øtlensene her som jeg vil hava. Men nei takk. Ta jeg veit at jeg fer at skia til forholdet som jeg har i ånder og som jeg har ved god. Det er sånn eileisen at du vil sige nei i livet til ting som jeg gjerne vil hava. Paul Shockley og jeg var en forsamling i Israel for noen år siden. Ta videre fylt av hele andan så får det helst til å komme til trobleikar. Amen. En person som fylt av hele andan tror alltid til en trobleikar. Paul elskar meg og tror den jeg. Han elskar meg så mye nek at han vet at jeg elsker Tex-Mex mat. Han vet at jeg elsker stersk krydderøyer. Han vet at jeg elsker alle tingene her. Så det som Paul gjør det,
Til han fløy fra Houston til Tel Aviv, og jeg fløy fra København til Tel Aviv, så hittes vi der. Og han har en stor fotland plastepåse av allskins kryddarøyen og i pulverform. Og det var størst karri, og det var ødelse tingene som til lekser glede kom hjem at bruke hans kryddarøyene. Så ta vi så kommer flåa til natter i Tel Aviv, og i færre tjøkken Tottelen, så vinkar Paul til meg inn. Og sier, nå måste du enda klare det så vel som muligvis en pulveren som du hever. Og han fyrir tjøkken Tottelen, snikkaleiser, og så er det mynturer, og over tidsen atrom, til at det sutja et eller annet i kofferten. Og over trasporter, minst det heter Tel Aviv, heter Israel, hver security er i hasad. Og tar åpna koffertet, og tar færa vi øtlensen her, og hundar og alt. Tar snott og pjumar nastan. Og det eneste som mangler seg mer, det er at jeg låter meg ur, og for å råte pjumar. Paul, jeg visste at han flenner kujtje at mer. Og tar skanna av disse påsene der, tar åpna der, og det er så vi er, ja. Det er så størst, nei, vi hadde. Og til endan slipper jeg vi er. Vi får alt vimmer til bedre. Og Paul sender her bøyer etter meg, og vi færer. Vi flyger til Frankfurt, han flyger, vi er til Houston, vi er til København, før Og han sier, jeg visste at det var å få de store trobleker. Men jeg tok det for helt lykkevel, jeg vet at jeg elsker det snakk. Og hadde det som han andre gjør i akkurat liv. Jeg vet at det er for å fylle det, for det kommer all syns trobleker. Men jeg vet hvordan jeg elsker det. Hva mener vi til å si at vi kommer trobeleikere? Folk færer ikke dama til en veremåte. Folk dama seg ikke til at du kommer for nær ved en karlaken til å liv. Men jeg hadde de tålet det slett ikke. Folk dama ikke ta i to sider inn i en rume hver alle sider og spytler eller ånder ut og du kommer her vi som gode årene som bare legger seg tøkkene iver trætene som er færre fram. Ung dama er ikke under ung som sier hatta vil jeg ikke, hatta gjør jeg ikke. Og det sier come on, ødel gjør jeg der. Og de unge sværer ikke. Og du er stand til for det. Han er anden for alltid å få til ut i trobeleikere. Men han leier de jøkken trobeleikerne. Og enden er han at han karakterer som kommer egen av tutt liv for å ha en stor avgjørskan av følelsene som til å leve sammen med. Tog at fytling heilig andans og avvokse heilig andans er til at Guds karakterer blir skjønneligere og skjønneligere for det og jøkken til og ut her. Og tog for ikke at løyva akkurat samfunnet, og ta meningen som er ute i samfunnet, og sette dagsordenen for det, hvordan du skal oppføre det. Du får si at hele anden skal sette dagsordenen for det, hvordan jeg er og i hesen samfunnet, og ikke følge, som følger god til etter. Det er det som hele andens avvokser er. Derfor er det gjør der en karlaka til mennesker, for det gjør der en glede som ikke er avhengig av omstånd, for det gjør der fri som ser helt av myndene av det som god gjør. Derfor det gjør til en person som får klare styre der og gjør øren folk i rom, at det ikke være så fordømende om ånder, at ikke er mennesker som underfått mennesker som er skapt ved det største potensialen som god kan skape i en menneske og løyve at heimene blomsa akkurat som de er og som god har sett de sammen. Samtidig som er viser en livsløy med sjølven som er grunnet av en livs-ea eller livsdisiplin som jeg kjennes av hvor god det er. Han er avvakslandans. Og han er utrolig praktisk. Og i okkara gjør han steg. Ånden er åkken for ut i morgen og gjør utelstingene. Men måtte det være så som vi blir eldre og eldre. Og årene bonast. Er Guds karakterer kommer jeg kjenne okkara liv. Mer og mer. Amen. Takk Jesus for det. Heilig andan. Og vi tar ikke til heilig and for at du borst ui okken. Og vi tar ikke til hvordan
to ensure at bære hentan avvoksten som skal eikjennast mer og mer av hvordan Jesus vær og Og vi ber her om at vi skulle fæta hettar, at det de små tingene i livet, kan vi spekla brøytast, og gjørast her mer og mer en løyk, som virkelig gjør mån. Og har hjelp av oss. Og i Jesus navn. Amen. For be sanger og tonleikere komme opp. Og vi får se om det er bjøa folk fram til forbønn. Det er folk som ønsker be fyrt her, om det er noe som du ønsker at jeg vil be en fire. Og vi får ønske deg en herrens valgsikna i vike. Og minnes til alle tiltøysene som og vi er velkommen til deg. Og ha det ordentlig godt, og la deg komme ut nå, og livet avvøkst. Antans. Takk for det.